Det er en rolig og fredelig februardag i de svenske skoger. Eller vent nå litt. Karen som må lage leven i skauen er Citroëns nye Wonderboy, verdens nest beste rallyfører Mikko Hirvonen, som har tatt med seg testteamet sitt og bilen sin ut på snø og is for å forberede seg til Rally Sweden. Denne dagen skal han også la intetanende journalister få lov til å bli med en tur i hans DS3-beist med 300 hestekrefter. Og hovedpersonen mener Hanak at det artig å ha med seg små engstelige reportere i bilen. For me, it's even more nicer if the people have basically never been in a world rally car. Then it's wrong thing to say that really it's easy to impress, but you can see that they are really enjoying it more when they really don't know, when they really don't have any idea what to expect. So it's nice to see when they get their first experience and how excited they are about it. Da har mandagsprøven kommet, og jeg skal bli en skikkelig rallysjåfør. Men før det, så må jeg se ut som en skikkelig rallysjåfør. Vi har dratt til Sverige, nærmere en Torsby, og nå står vi midt i snøføyga in the middle of nowhere. Vi, Hegnar Online, skal få lov til å kjøre rallybil med Mikko Hirvonen. Jeg vet ikke om jeg overlever dette her, det er spennende å se. Jeg må si er noe av det sykeste jeg har prøvd. 200 kilometer på klink, is og snø i skogene i Sverige. Men greia er at du føler at sjåføren alltid har kontroll, så du blir egentlig aldri redde. Men sykt, det var det. Men hvordan pleier egentlig vanlige dødelige å reagere når de tar plass ved siden av en proff rallysjåfør i fartsmonster hans? Well, very rarely people are scared. Most of them are maybe horrified in the beginning with. But you know, really, mainly they are really enjoying having just laughing along the way and you know, really having a good time there. I did some laps with you today. How did I do as your co-driver? It wasn't too bad. I mean, we didn't crash or anything, so you know, that's a start.